Det 3. juli 2019, og for akkurat 20 år siden, den 3. juli 1994, da var Tórshavnar Golfklubba sett av stånd. Og vi i Miðlahúsið hildu til at ettersom en runde der var og en av tamaliene som vi her om på Førjar og Oyggjaleikunum, så skulle vi for å gjøre lydesinter på sjurtøy. Så tøy ville vi hanta felan en Gáva. Trobladsen sjåvand at han at tar flest ukkarner, 4 av dem, alle mennene, tar og framvis ikke litt, tar for oss ikke 17 i gongt, men til alle lukkos så Finnjer Kjellbjørg Klarsk, hun så til stedet hun var livet sin til fyrre. Kanst du vekna Tórshavnar Golfklubba at jeg møter en luttlare Gáva fra okken i Miðlahúsið. Dette begge til lukku vi tar med 20 årene, og til lukku vi tar med fralig og úrslitum og Oyggjaleikunum. Jo, det skal gjøre, og takk for og dette kommer nok godt vi søttene. Ja, de må bare njøte av droppene her, og vel at det er glad for dette, og for det finnes på sjur annars. Ja, det er i 20. Ja. Takk, tusen takk for det.